Det er sikkert mange som har fått med seg det japanske fenomenet som har versert på internett en stund, nemlig kikkertfotball. Ja, det er mer eller mindre vanlig fotball, med den forskjell at man har en kikkert permanent festet foran øynene, så det blir jo da litt vrient å treffe ballen. Da. Ja, dybdesynet får seg en liten kilevink, kan man kanskje si. Ja. Vi bestemte oss for å prøve dette i Norge, og samlet en gjeng med tidligere fotballprofiler. Vi var kaptein for hvert vårt lag. Jeg ledet verdenslaget, bestående av tidligere utenlandsproffer, mens du, Henrik, du ledet raske fra hjemlige liga, rett og slett. Ja, det er jo typisk det, og for å gi dette vår egen lille vri, så tok vi og snudde kikkerten rundt vi. Sånn at det ble seende omtrent slik ut da, hvis jeg skulle sett på det her. Vi skal få lagt ut bildet her. Og se at det billedmanipuleringsprogrammet mitt kanskje ikke er av det beste sorten. Det var ikke clean likt sånn, men det var noe sånt nå da. Ja, det var noe i den duren i hvert fall. Det blir i hvert fall veldig langt unna. Ja. Her er i hvert fall resultatet. Ja. God dagen. Velkommen. Vi skal dele inn to lag. Vi har forstått forhåndsdelt inn allerede. Først skal vi ha Erik Holtan. Hei. Frode Grotas. Carl Petter Løke. Torgeir Bjørnmann. Kåle Jonsen. Hei, Dr. Holt. Kåle Francis. Trond Egil Stortvedt. Så er det Tom Henning. Og vi... Henning Berg skulle vært her. I og med at ikke vi har Henning Berg her, så har vi måttet finne en annen Berg. Så Helge Hammelov Berg. Takk, det er bra du kunne sette inn. Ja, Ole Arman, hvem er årsidene? Hvem er det du har gitt flest røde og gule kort av? Jonsen er vel en kandidat her, tror jeg. Å, sier du det? Okay, han er på mitt lag. Du... Det er Bjarmann, altså, vil jeg tro. Ja, Bjarmann er jo, men Bjarmann er veldig hyggelig, vet du. Så... Ok, så han driver og smisker med dommer. Ja, ikke sant? Ja. Det var det jeg kunne tenke meg, at han var litt sånn slimål, han er Bjarmann, altså. Det er typisk. Vi har Frode Grodås bakerst. Er det pluss eller minus for oss? Vi lyste, men vi var fullt enige. Ikke spill tilbake. Da klarerer vi ut til siden. Så. Ja, men den følger vi i dag. Den følger vi fullt ut. Hvem tror du kommer til å bli den verste motstanderen vår, Daniel? Ja, nettopp så er Frode Grodås, men er ikke han på laget vår? Jo, han er på laget. Du har jo et ganske elendig syn fra før. Kommer kikkerten til å være en fordel eller en ulempe for deg? Den avstandsberømmelsen har vel aldri vært min sterke side. Det er mulig. Jeg har jo alltid spilt med linser, og det er mulig at optikken har bommet skikkelig på styrken der, så at jeg tar ut den. Ja. Hva tror du om resultatet? 4-0, er ikke det et bra tips til oss? De har jo Henrik. 5 da. Flott. We are the world to make a brighter day, so let's not give in. There's a joyful eller kan du hjelpe meg til det? Der var skallen, ja. Det var handsker det der, jeg tror det var ball, det. Hva er ballen, da? Jeg må innrømme at sånn taktikk har ikke jeg tenkt så mye på, selv om jeg er kaptein, men hva foreslår dere? Nei, Løken har regnet ut 42 meter lang bane, så hvis vi bare teller skritt og tar med ballen, så tror vi skal gå. Det er den veien vi skal, eller? Kom igjen, gutta! Oi, oi! Kom igjen, kom igjen! Hva har? Hvor er målet nå? Ah, herlig takla! Hvor er fri spillet, gutter? Er det ute? Jeg er med på siden her. Ikke tilbakespill, det er livsfarlig. Hvor er ballen? Ja, den er her. Rett opp, mot mål! Ja, mot mål! Og nå nærmer seg. Vippen opp. Nydelig. Og det er bra passning! Oh! Jeg ser ballen komme mot meg med en utrolig hastighet. Og ballen passerer meg. Og da snur meg og kaster meg. Breieste stranger noen har gjort det her i mitt liv. Og får å fiste ballen hit. Akkurat når jeg vil. En fantastisk følelse. Ja, jeg ser. Jeg kan gi meg til. Erik, skal vi skyte?
Altså, hvis det golden, kan vi ta det helt med opp. Det jo innspark. Ja, det var ikke noe god idé. Jeg ser den. Der, ja. Det synd. Det synd. Må jo gå ut til innspark. Og la bare ene foten atme, for jeg kunne ikke se så mye til banen, og så bare vippte jeg han. Oi, den farlig! Men jeg fikk ikke med at han gikk i mål, før jeg hørte jubelbrose da. Ok, nå må vi bare kjøre offensivt, ikke at vi har gjort noe annet, egentlig, men... Kom på, Olav, langs kjarten! Skitt! Nå vipper jeg! Der! Jeg sa det rett fra sidelinja nå! Det var det dere gjorde i sted! Er det plutselig nå? Slutt å syt! Det er Golden, han skitter hardt. Jeg trodde aldri jeg skulle si det, men... Gikk det gjennom? Stopp den! Gode gamle Jonsen! Dommer! Det er skåring!